Budget bare ikke handle basosene fra Stavien, bare fjernet bøkene fra Stavanger og Stades. Etter at de åtte parene på 15 meter kvinner er ferdig, så får vi 2 minutter pause, så fortsetter vi med det par på 15 meter. Her åpner det andre gulbrant, 27 brant, det er hans raskeste, 28 brant med rampe vindbrud.